pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hej på dig og hjertelig velkommen til denne episoden av pedagogisk intelligens. Siden sist har vi fått en ny strategi for digital kompetanse og infrastruktur i barnehage og skole. Og hvem bedre enn å få med oss Morten Søby, velkommen. Takk skal du ha. Morten Søby en legende innenfor digitalisering i den norske skolen. Det 25 år siden jeg møtte dig første gangen, Morten, og jeg føler på en måte at du en som har stått på barrikadene for teknologi i klasserommene brukt på en fornuftig måte opp gjennom årene. For de som ikke kjenner deg fra før, Morten, kan ikke du dra en kort versjon av den imponerende CV'en din? Altså, jeg var jo leder for forsknings- og kompetansenettverk for IT-utdanning ved Universitetet i Oslo fra 97 til 2010. Senere avdelingsdirektør i Senter for IKT-utdanningen fra 2010 til 2018. Og etter 2018 var jeg da i ulike roller i utdanningsdirektoratet. Først i en digitaliseringsstab for direktøren, som ble avviklet og de siste årene i en forskningsavdeling med internasjonalt arbeid. Men jeg har jobbet mye for EU, OECD, UNESCO, New Media Consortium, og også vært redaktør for tidsskriftet Nordic Journal of Digital Literacy fra, når var det, 2006-2015. La jo grunnlaget for begrepet digital kompetanse i 2003, slik at det kom inn i læreplanene, og hadde også en finger med spillet på å få inn digitalisering, algoritmisk tenkning og så videre inn i den siste læreplanen. Men som du sier, på barrikadene, fordi mye av dette har for eksempel utdanningsdirektoratet konsekvent vært imot. Vi har vært imot digitaliseringspreget i begge våre læreplaner, så jeg glad for at vi allikevel har kommet dit hvor vi i dag. Morten, nå har du gått av med pensjon, selv om jeg vet at du veldig aktiv i mange fora fremdeles. Nå kan du kanskje snakke litt mer uhildret enn så diplomatisk som du kanskje har måttet snakke en del år. Og nå tenkte jeg at vi skulle ta og se på digitaliseringsstrategien. Vi var jo faktisk en tid uten strategi, og nå har vi endelig fått det igjen for perioden, som en ganske lang periode, 2023-2030. Hva dine hovedinntrykk av den nye strategien? Ja, først så det riktig som du sier at det har jo vært unødig lang utsettelse, fordi den forrige strategien den varte jo frem til 2022, og så hadde vi jo en pandemi, så det ble jo litt sånn sur der, men endelig har vi fått en strategi, og den skal gå til 2030, og man kan jo spørre seg hva poenget med det lange tidsbildet, når vi ser for eksempel det raske gjennomslaget kunstig intelligens har hatt både i mediene og i forhold til skolesektor. Men når det gjelder hovedinntrykk av digitaliseringsstrategien nå, så kan kjennetegnes den veldig mye av det samme som kjennetegner øvrige ting i denne regjeringen. For lite for sent. Altså det for lite ambisjoner. Det bygges for lite på kunnskap. Og det vel totalt 92 tiltak, og av de så det 10 som på en måte litt forpliktende, og veldig mange tiltak det å vurdere og gjøre det ene eller det andre, eller at man fortsetter med aktiviteter som man allerede driver med. Så litt lite ambisjoner, og en digitaliseringsstrategi på en måte det staten og en regjering forteller til sektor, altså hva forventer vi av skoleeiere, hva forventer vi av skoleledere, hva forventer vi av lærere. Og da det litt synd at man, hva skal vi si, skal liksom kjøre i gang her med håndbrekket delvis på. Nå kommer jo du fra UDIR, og du har fulgt dette arbeidet inntil nylig som ansatt som en av de høyeste byråkratene i UDIR. UDIR har laget en rekke forslag og innspill til kunnskapsdepartementet. Føler du kunnskapsdepartementet har fulgt opp ambisjonene i forslagene som dere har kommet med fra UDIR?
Nei, altså faktisk så kan man si at utrolig nok så har juder i sine innspill, og jeg tror for så vidt de er offentlige hvis man er interessert i å grave litt mer der. Altså mye av de innspillene har vært langt mer ambisiøse og litt mer skal vi si, tydeligere på utfordringsbildet for sektor enn det som da har blitt sluttdokumentet. Og jeg tror nå årsaken til dette, det er at Brenna hun startet jo hele arbeidet med denne strategien med på en måte flere feilskjær. Altså hun inviterte altså alle stakeholders, alle representanter for altså skoleeiere, skoleledere, utdanningsforbund. Altså en rekke representanter for sektor til en sånn høring. Jeg tror det var vel i juni 22. Og da startet hun med å si følgende. Vi skal starte dette arbeidet med denne strategien med helt blanke ark. Vi vet ikke noe, og det har ikke vært planer tidligere. Og dette gjentok jo statsråden flere ganger i mediene. Og jeg synes nok på en måte Sånn som de sier til idrettsutøvere, hva tenkte du da? Nei, altså det gikk vel en lite sukk gjennom den forsamlingen da dette ble sagt. Altså daværende statssekretær Hølleland grep i ord etterpå og sa litt sånn stotrende at vel, vi starter jo ikke helt med blanke ark. Altså vi har jo holdt på med dette en god stund, og det finnes noen kunnskap og erfaringer som vi skal bygge på. Men på en måte, statsråden kom vel litt skjevt ut her. Og jeg syns også det er også verdt i statsrådens fokus, altfor mye fokus på skjermbruk og skjermtid, som kan være viktig. Og på mange foreldremøter, på mange skoler, så er det jo veldig mye aktivitet rundt de to ordene. Nå kommer det jo et eget utvalg som skal se på det. Men jeg tror på en måte altså det med skjermtid, skjermbruk er et veldig er et område som er veldig overordnet og generelt, og mange roter sammen da og tror at alt som foregår på en skjerm, det er underholdning og noe som ikke altså, man må skille litt mellom fritid og skole her. Og jeg tror, for å være ærlig, så tror jeg kanskje flere skoleledere og lærere bør være tydeligere mot foreldre på foreldremøter at oppdragelse handler også om grensesetting, og det er ikke bare skolene som må drive med grensesetting. Foreldre må faktisk begrense og sette regler rundt det med skjermtid og skjermbruk. Men uansett, altså, for å komme tilbake til det overordnede på strategien, så kan man si at statsråden her har jo et embetsverk som har gjort det beste fotarbeidet de kan gjøre under de politiske, hva skal si, føringene de har. Så statsråden reddes vel litt inn av embetsverket her. Men jeg tror, ærlig talt, kan denne strategien varer til 2030? Hæ? Nei, neppe. Ja, for det er litt lenge. Ja, det er det. Og det er jo paradoksalt at den ble jo utsatt av mange grunner. Men en av grunnene var jo at man kastet seg inn og skulle skrive noe om kunstig intelligens her også. Fordi det var på en måte så mye i mediebildet at da måtte man ha med det også. Men ja. Nei, så det er litt oppsummert, litt lite ambisjoner og litt lite kunnskap og litt for mye orientering mot skjermbruk. Men Morten, det er jo en del her du er fornøyd med. Kan du trekke fram de tinga som du er fornøyd med i strategien, som du føler er et skritt i riktig retning? Altså, noe av det siste jeg drev med i Utdanningsdirektoratet var jo knyttet til et forskningsprogram, Grunding, som så litt på den forskningen som fins på dette feltet, og oppsummerte den. Og jeg var også involvert i å arrangere en serie med rundebordskonferanser hvor forskere og litt sånn, hva skal vi si, byråkrater møttes for å diskutere hvor står vi. Så jeg syns at det er et tiltak her med at man skal starte med et forskningsprogram. Det er bra, da får vi mer kunnskap. Og det er også betydelig satsing på å revidere altså rammeverket for profesjonsfaglig digital kompetanse. Og det er noe UDI driver med nå. Paradoksalt er jo det et rammeverk som Senter for IKT i utdanningen utviklet i sin tid, basert på europeiske rammeverk.
Og det er jo typisk at Udir også var imot dette rammeverket. Nå må de selv drive og revidere det. Og for å ta et eksempel på hvordan dette rammeverket ble til, så ble det til ved at Senter for IKT-utdanningen hadde en annen måte å arbeide på enn et direktorat. Altså, Senter for IKT-utdanningen lyttet til behov i sektor. Det var et behov for den type rammeverk, sånn at lærerutdanning, sånn at lærere hadde noe å forholde seg til. Og dette rammeverket kom da inn i dokumenter og har blitt brukt veldig mye, men det er på høy tid å revidere det. For eksempel programmering og algoritmisk tenkning er jo et område. AI er jo et annet område. Så to gode tiltak i hvert fall. To av 92 som jeg syns er bra. Jeg vil holde litt på rammeverket for profesjonsfaglig digital kompetanse, for det er veldig viktig i forhold til de norske lærerne. Du nevnte noen eksempler her, men hvorfor tenker du at det er viktig? Altså, hvis du skulle revidert det, hva ville du tatt inn, og hva ville du puttet ut der? Nei, nå er jeg litt fjern fra det, men jeg tror hele det, altså man må jo fornye. Altså, man har ganske sånn overordnet definisjoner av digitale ferdigheter, digital kompetanse, som ble laget langt tilbake i tid. Og det er klart at med programmering, algoritmisk tenkning, kunstig intelligens sammen med mer adaptive vurderingssystemer, så er jo det eksempler på hva skal vi si, teknologiutvikling som på en eller annen måte må inn i et sånt rammeverk. Og det finnes ikke der nå, så det blir spennende å se om man får til det. Jeg håper det skjer. Er det noen andre tiltak i strategien som du vil fremheve? Ja, altså tiltak 1 og 2. Det første tiltaket som nevnes, det er at regjeringen vil gi i oppdrag til Utdanningsdirektoratet å utrede hvordan etablerte systemer kan brukes metodisk i møte med endringer. Det ligner litt på tiltak som er nummer 2. Gi i oppdrag til Utdanningsdirektoratet å utrede en mekanisme som skal fange opp og møte kommende endringer som påvirker skolen. Altså, jeg må bare si at jeg, ut fra min erfaring i en del år, både på litt sånn kort i toppen på UDIR og også i forskjellige avdelinger, så kan jeg bare en gang si at UDIR er en saksbehandlerorganisasjon som dessverre ikke har den kapasiteten og kompetansen til å møte de to tiltakene. Det hadde kanskje vært bedre å gjenopprette et nasjonalt senter for IKT i utdanningen som nettopp hadde den type oppgaver i mandatet. Altså problemet her er jo at UDI har etter nedlegging av Senter for IKT-utdanningen systematisk avviklet digital kompetanse internt i organisasjonen. Derfor kommer f.eks. kunstig intelligens som et sjokk i UDI. Det kommer ikke på et sjokk for oss, Magnus, som har vært interessert i kunstig intelligens gjennom mange år. Jeg begynte å skrive om det allerede i 1990. Men altså, mitt poeng er at avviklingen nasjonalt av digital kompetanse koster sektor veldig mye lærere. For det er viktig at man har noen på nasjonalt nivå som kan ha støttefunksjoner her til skoleeiere, skoleledere og lærere. Så jeg tror at det er bra med ønsketenkning, men her har jeg ikke særlige forhåpninger til at noe kommer til å skje. Sånn jeg tolker deg, så du er jo bias her, for du er jo gammel leder for Senter for IKT i utdanningen, men Torbjørn Røed Isaksen sin avgjørelse om å legge ned Senter for IKT i utdanningen, det mener du var et skikkelig feilgrep. Ja, og i tillegg, jeg kunne lest fra hans tale da Senter for IKT-utdanningen ble nedlagt, så sier han at digital kompetanse skal ikke forsvinne, og Senter for IKT-utdanningen skal ikke slukes av det store UDIR. Dette området skal styrkes, ble det sagt fra statsråd Røe Isaksen. Men for eksempel så var det jo ca. 40 ansatte ved Senter for IKT-utdanningen i Oslo, og det er vel kanskje 5 av de igjen, og de fleste sluttet jo med en gang, fordi det var ikke plass til de som ønsket å drive skoleutvikling og innovasjon og digitalisering.
Så over til dette tema som denne podcasten pleier å handle om, da. Så vi må jo ha med det også, og det jo kanskje det som mest I skudd om dagen. Som du sa, så på slutten så slengte det inn en del om kunstig intelligens, det var det vel strengt tatt nødt til å gjøre. Hva tenker du om de forslagene som kommet I strategien I forhold til kunstig intelligens? Det er jo bra at man sånn overordnet skriver en del om dette I strategien, sånn fordi altså, hele feltet maskinlæring, læringsanalyse og algoritmer basert på kunstig intelligens skaper jo helt nye muligheter for læring, som du har snakket mye om tidligere I denne podcasten. Men samtidig så reiser hele den trenden altså spørsmål om hvordan altså alle de komplekse sidene ved læring, da. Og det er klart at nå må skolen utvikle en helt, altså et høyere nivå på digital dannelse og et høyere nivå på digital kompetanse. Og det jo bra med noen av tiltakene, da, men det liksom litt sånn et tiltak som hvis vi tar de, nummererer de etter hverandre, så det et tiltak her som heter, det nummer 25, innhente erfaringer internasjonalt med bruk av kunstig intelligens I skolen. Så kan du jo si, dette vel kanskje noe man burde gjort for lengst, altså arbeidet med å starte med å innhente kunnskap nå, jo igjen litt sent. Altså, problemet at man på en måte sitter med et direktorat som ikke har denne kompetansen, og nå har UDIL akkurat laget noen hastepakke I kunstig intelligens, men ikke sant, det holder ikke, og det noe her med en litt hva skal vi kalle det, en litt populistisk statsråd som ikke har noe særlig digital kompetanse, kombinert med et utdanningsdirektorat som da heller ikke rustet for å møte dette her. Altså det koster Skole-Norge enorme summer, fordi vi har da bygd opp denne kompetansen, og nå skal det da, eller vi bygde først opp kompetansen, og så har den blitt avviklet, men nå skal det da bygges opp igjen. Og dette jo frem og tilbake, men det er unødvendig, og ja, jeg synes det litt synd da. Vi kunne vært bedre skodd for å møte kunstig intelligens. Det jo sånn at veldig mange norske elever, de får jo ikke lov til, eller norske elever får ikke lov til å bruke kunstig intelligens enda på grunn av databehandleravtaler og så videre. Hva tenker du om denne utfordringen med at, og nå går jeg litt utenfor strategien, litt mer ute etter din mening, med at det for lite transparent hvordan disse algoritmene blir matet med informasjon? Altså, vi har ikke, vi mister på en måte kontrollen på hvordan kunnskapen skapes. Hva tenker du at Norge, EU, verden bør gjøre med det? Ja, nå har jo EU, jeg har ikke rukket å se på det, I denne uken fattet et vedtak som handler om regulering av AI, og det handler jo nettopp om transparens og at man skal få mer innblikk I hva skal vi si, dataene. Men dette er jo også en bekymringsside, da, som altså, når det gjelder elevdata, studentdata, så jo veldig mye av det ikke tilgjengelig, hverken for myndigheter eller forskere. Det på en måte mange av de store selskapene som sitter på veldig mye data, og hadde staten vært sterkere inne her, så kunne man jo regulert dette på en bedre måte, slik at vi kunne fått elevdata både på en måte enkelt på klasseromsnivå, men skolenivå, kommunalt nivå og nasjonalt nivå. Men da må man jo ha lovreguleringer, og da må man ha en ny sterkere stat. Og det egentlig noe jeg savner litt I hele strategien her. Altså skal digitalisering lykkes, og skal man få gode effekter, så må KD, UDIR, staten ha en sterk rolle I digitaliseringen og I skoleutviklingen, og hvordan det hele forvaltes. Og jeg synes også kanskje, ja,
Så her er jeg sånn overordnet litt skuffet over at man ikke er tydeligere, da. Men dette henger også sammen med at det er på en måte ingen, bortsett fra old and grumpy menn som meg, som kritiserer KODE og UDIR for sin nasjonale rolle her. Og det er også så komplisert å se hvordan det forvaltes. Så jeg skulle ønske at flere journalister og forskere så litt mer på historikken og systemutviklingen der, da. Og vi har enorme muligheter, ikke sant? Det er sånn, vi har jo vært ledende når det gjelder bruken av feide, og nå er det sånn, et av tiltakene som kommer opp av, for eksempel, er sånn, ok, videreutvikle tjenestekatalogen knyttet til feide. Altså, hallo, dette har vi, det har vi snakket om i 10-15 år. Så over til, nå har vi snakket om hva som i strategien, Morten, men med din erfaring, når du satt deg ned og lese, hva det du tenker at det savner jeg, dette burde vært med i en nasjonal strategi for digital kompetanse? Nei, altså det er litt forlengelsen av det vi snakker om nå, ikke sant, mange lærere føler for eksempel veldig på dette med manglende valgfrihet, da vi inne på dette med plattformisering. Altså markedet for digitale læremidler er jo veldig dominert av de store. Og da er det veldig vanskelig for lærere å ha noe valgfrihet, for veldig mange kommuner velger å kjøpe en heldekkende læringspakke, ikke sant, fra en av de store leverandørene. Og jeg ville ønsket meg tiltak her som åpnet opp for mye mer valgfrihet, sånn at man kunne ha et litt mer regulert marked av læremidler, sånn at mindre edsikskaper også slapp bedre til, og at man kunne ha mer brukerbetalt betaling. Det er jo noen forsøk med det, men igjen, her, det kreves regulering og nasjonal styring, da, så jeg vil ha staten mye mer tungt på gassen her, da. Det er et litt spennende punkt som jeg helt enig med deg, Morten. Kan du prøve å forklare lytterne hva brukerstyrt betaling kontra hva vi har i dag? Nei, det vil jo si at man, altså hvis du skal skru sammen, ja, planlegge noe i matematikk eller samfunnsfag, så kan du da plukke fra ulike leverandører og sy sammen det du mener er de digitale læremidlene som har faglig relevans og høy kvalitet, og at det da blir på en måte altså det blir et betalingssystem som går på da den enkeltbruken, fremfor at man på en måte er, ikke sant, hvis du er innenfor Kapple Dam, eller hvis du har på videregående brukt veldig, i hovedsak bruker NDLA, så på en måte så er det noe begrensende ved også denne plattformiseringen, da. Så det betales for bruk i stedet for at man har mange passive læremidler som man sitter og betaler for? Ja, i hovedsak. Men det er en teknisk vanskelig sak, da. Noe som jeg synes noe av det mest spennende jeg leste der, det jo forslaget, men veldig ullent, hvem som ansvaret for en nasjonal tjenestekatalog. Jeg tenker jo at mye av den store utfordringen her at her det uhørvelig mange kommuner i Norge, og så skal hver enkelt kommune sitte og gjøre ROS-analyse og DPI-er av akkurat de samme verktøyene. Dette med tjenestekatalog tenker jeg jo alfa og omega, men det lobbyisme som har ført til at vi ikke har fått det for lenge siden? Nei, jeg tror stikkordet ligger i litt sånn overordnet, så er det vel, det er klart det er forretningsinteresse som en del av bildet, men det er vel også igjen dette med avklaring av hva som er statens rolle, men du peker på noe viktig her, ikke sant, at det ja, alle disse, hva skal vi si, all den tiden som går med på at kommuner skal gjøre vurderinger, alt fra kvalitet i læremidler til sikre personvern. Altså, her gjøres det veldig mye unødig arbeid som kanskje som hadde vært løst med en mye bedre, altså i bunnen så måtte man hatt et mye bedre
kalle det en statlig regulert digitalt økosystem, en mye bedre velutviklet tjenestekatalog. Fordi det er, du har helt rett, det er veldig krevende for en skoleeier å skaffe og gjøre alle disse avtalene, ivareta informasjonssikkerhet, personvern, universell utforming. Og det er jo nok, jeg hører stadig fra kommuner, ikke sant? Det er jo nok at én person klager over at det mangler universell utforming, så må en app stenges helt ned. Og i en annen kommune så er det ingen som klager over det. Men altså, her er det et kaos, og det er behov for mye mer nasjonal støtte i dette arbeidet. For det er unødvendig at kommuner hver især skal drive og slite med dette hver eneste dag. Der er vi helt, helt enige, Morten. Du, jeg driver jo med nettbasert undervisning og på det jeg driver med, og jeg husker veldig godt, jeg spurte deg til råds for en 10 år siden, og da spurte jeg deg om, skal jeg gå for blended learning, eller skal jeg gå for MOOC? Og da sa du til meg helt klart, Magnus, du skal gå for MOOC. Blended learning har mange gjort før deg. Dette er innovasjon og nytenkende. Men når jeg leste den her, så satt jeg Pepsi Maxen min i halsen når jeg leste overskriften fjernundervisning. Nå har jo du vært lengre i game enn meg, Morten, så jeg vet at du holdt på med fjernundervisning tilbake på 80-tallet. Hva tenker du? Altså det ordet er så, det er EDB for meg på en måte. Hva tenker du? Ja, det var vel det het. EDB-basert kjerneundervisning, elektronisk kjerneundervisning, drev vi med i 88-89. Norge var jo ledende på det punktet, men nei, altså, jeg vet ikke helt hvorfor det. Altså, tiltaket heter, det er tiltak nummer 21, det heter arbeid for at flere elever som har behov for kjerneundervisning får det, og at dette tilbudet er av høy kvalitet og innenfor lovens ramme. Altså jeg tror det har noe med at man må endre opplæringsloven her, og det var vel noe man oppdaget under pandemien, at fjernundervisning er ikke henhold til opplæringsloven. Altså, opplæringsloven krever en høy grad av tilstedeværelse, og da må man gjøre noen justeringer der, og så kommer dette litt gamle ordet inn. Så jeg tror det, ja, det er jo, ellers er det jo veldig vanlig å snakke med om nettbasert undervisning, for eksempel. Da tror jeg vi skal gå inn for landing, og da er det store, store spørsmålet, Morten. Og nå får jo du snakke litt mer fritt enn hva du kunne gjort tidligere. Så mitt siste spørsmål, vil strategien løse hovedutfordringene i skolesektoren? Dessverre ikke. Og jeg tror vi er inne i. Det er på mange måter et paradoks. Det er en vibe knyttet til kunstig intelligens som minner meg om litt på en måte da internett fikk det store gjennomslaget. Og så har vi en backlash i skolesektoren på den måten at foreldre som er veldig bekymret for skjermtid vinner frem i forhold til en strategi, og da den strategien er da på en måte, jeg kan ikke se at den peker hvor vi skal, på en god nok måte hvor vi skal være i 2030. Den er på en måte, det er alt for lite, hva skal vi si, fremtidsrettet, og jeg ville ønsket meg mye sterkere statlig rolle inn i tiltakene. Men det kan jo komme senere, da, for denne strategien skal følges opp av en handlingsplan. Og i den handlingsplanen er det jo mulig å være mye mer konkret med tiltak. For eksempel digitalt økosystem, for eksempel tjenestekatalog. Så vi kan jo håpe på det. Det er håp i hengende snøre. Da får det være siste ordet i dagens podcast. Tusen takk, Morten, for at du ble med i podcasten, og tusen takk for den viktige rollen du har spilt for teknologistøttet læring, digital undervisning i din virketid nå når du har gått av med pensjon. Takk skal du ha, Morten. Takk for at jeg fikk lov til å være med.